Andrew Thomas, historie og filosofi, forelesning på VG2 i uke 43. Jeg avsluttet en forelesning i forrige uke ved å si at vi hadde kommet full sirkel. Og på mange måter så er det akkurat det som skjer i antikken, også når det gjelder politikken. Vi begynner antikken der verden er i stor grad hersket over av et rike som har en ene hersker. Der den ene personen er despot over hele verden, og det er Xerxes, eller de andre persiske kongene. Og så er det masse demokratiske utviklinger, og diverse imperier reiser seg og faller. Først Hellas, så Macedonia, så Kartago og Roma. Og vi avslutter antikken i 400-tallet med en eller to enerådende keisere. Og demokratiet er ute av vinduet, og det er denne enehersker som overfører politikken til middelalderen. Slik at når vi går inn i middelalderen, så er Europa styrt av et sett med forskjellige konger. Men hele ideen om demokrati er ikke inn i bildet lenger. Det eneste demokratiet vi har er på bynivå, og også det forsvinner ved at byene blir mindre viktige. Så jeg tenkte vi skal bruke litt tid i dag til å studere noen av disse despotene, eller eneherskere, gjennom antikken. Vi skal prøve å rusle ganske fort gjennom disse. Den første kjenner vi til Xerxes, som var den store kongen av Persia, som dro for å erobre Hellas på et fullstendig mislykket forsøk. Det var Xerxes sin far, Darius, som tapte slaget ved Marathon, og det var Xerxes selv som tapte slaget ved Salamis og Plataia året etter. Selv om denne fremstillingen av en rasende konge er en overdrivelse, så er den største myten som, eller historien, jeg vet ikke helt om vi kan stole på Herodot her, men det folk husker om Xerxes i hvert fall, er at når han skal komme fra Mesopotamia inn i Hellas, så er den største hindret i veien for ham Hellespontet, altså den stripen med hav mellom det svarte havet og Middelhavet, der Istanbul er, for eksempel. Og Xerxes prøvde å lage en bro av skip for å gå over den her, og det virket som det var vellykket for å ta den enorme hæren hans over landet inn i Hellas. Hvor mye av dette historisk riktig er utrolig vanskelig å si. Det er selvfølgelig i Herodots interesser å fremstille grekere som fornuftige mennesker, og Xerxes som en ufornuftig monark, en gærning. Men poenget er at historien lyder at når den første forsøket på å lage en bro av skip over dette vannet var mislykket, og skipene begynte å gå i stykker, så bestemte Xerxes seg for å straffe havet. Og han fikk noen til å gå ned og piske havet, og forsikre havet om at han var Xerxes, og alle ting og alle mennesker må være lydige mot ham. Xerxes var en totalitær konge. Alle var lydige mot ham, og det var nettopp det som var hovedgrunnen til at de greske byene ikke gikk over til Xerxes. Noen greske byer gikk faktisk over til dem, altså sånn som Thessalonike, men Aten og Sparta
mot Storhamn, nettopp fordi de ikke ville være hans slaver. Det var slik de oppfattet Xerxes sitt styre, at han styrte over slaver, ikke mennesker. Var du persisk, hadde du en konge som Xerxes, så var du en slave, per definisjon. Og det var masse som et uttrykk for for dette styret, denne makten, så var det masse ritualer rundt sin person, sitt vesen. Og du kunne aldri snu ryggen til Xerxes, du kunne bare snakke til ham på visse måter, og så videre og så videre. Det var en veldig forførende tanke. Og selvfølgelig fordi greske lederne, de må ha vært litt misunnelige. Nå leder jeg denne demokratiske staten min. Hadde jeg vært en persisk konge, så hadde jeg fått alt. Det var i hvert fall en modell som viste seg for de greske folk på den tid. Og vi ser gjenklang av det seinere. Men den greske måten til å styre over folket var heller en måte Det handlet heller om å lede et folk. Og det var folket som styrte, men så hadde du anledning til å få dem til å gjøre det du sa. De to viktigste skikkelsene i dette var Themistocles, som bidro til at Hellas vant over Persia i den persiske krigen. Han var kjent for å være en skikkelig luring. Og han talte til folket. Og det var hovedsakelig ved å snakke til folket at han gjorde sin gjerning, sin politikergjerning. Og det er den typen politikerkarriere som vi ser i Aten sitt behov for lærere innenfor retorikk, men også det å tale. Det å kunne tenke, det å kunne handle politisk. Det handler om å gjøre sånn som Themistocles og Pericles, og få folket til å gjøre sin vilje. Themistocles var i utgangspunktet en utlending. Han var ikke en naturfødt atener, men han fikk etter hvert innpass. Og det sies om han da han var barn, at han klarte å lure alle barna ut til utlendingkvartalet utenfor byen, og slik at alle var opptatt av å være rundt ham. Perikles derimot var av den styrende klassen, og han måtte være veldig forsiktig til å unngå mistanke om hans politiske ambisjoner. Som ung mann så måtte han holde huet lavt, slik at folk ikke trodde han skulle prøve å være konge. Men etter hvert så omfavnet han folkets sak. Vi kan godt si at herr Perikles, han bidro sterkt under krigen med Sparta, den peloponnesiske krigen. Perikles som talte til folket og talte for folket. Og han oppfattes som på en måte demokratiets helt. Nettopp fordi han forsvarer folket, selv om han sjøl kommer fra den styrende klassen. Og det er i hans interesser å være en oligark og la de rike og la de mektige styre. Men man oppfatter også disse to skikkelsene som demagoger. De styrer mengden, de styrer mølja, og det er masse makt i den.
Og nærmere var det masse mistanke, og særlig mot Themistocles, som til slutt måtte rømme byen og endte opp faktisk som rådgiver til Xerxes, selv om han i første omgang var Xerxes sin store fiende. Og disse mennesker ble oppfattet som skikkelig farlige mennesker nettopp fordi de hadde kontroll på folket, og det var folket som hadde den virkelige makten i Aten. Og dermed kunne Perikles og Themistokles styre over hele byen og gjøre sånn som de ville. Ok, Sparta vinner den peloponnesiske krigen, men Spartas makt er svekket på en avgjørende måte av Aten. Og i årene etter så reiser andre byer seg, og spesielt Macedonia og Alexander den store. Tar makten. Egentlig er det Aleksanders far som er den som gjør den avgjørende kampen innenfor Hellas. Det er han som på en måte overtar Hellas, men siden Hellas er den reisende stjerne, den store makten i Middelhavet på denne tida, så tar han hele verden, på en måte. Så når først Aleksander er den ledende greske politikeren, så er det klart alt er klart for ham å overta resten av verden. Fordi Hellas har nå slått tilbake Persia etter den persiske krigen, etter den peloponnesiske krigen, så tar grekere stadig mer av landet tilbake fra Persia, og de tar inntog i flere land østover. Alexander er den som tar veien lengst. Han erobrer selve Mesopotamia. Han tar Babylon. Først tar han Egypt, og så tar han Babylon og gjør det til sitt politiske sentrum. Og som fortellingen sier, så dro han til slutt hele veien inn i India. Og planen var å finne havet, finne det indiske havet. Og ta da båter tilbake til Middelhavet. Fordi man antok at det var mulig at havet gikk hele veien rundt kontinentene. Det var mulig å bare gå så langt at du kommer til den andre sida av kontinentet og kan ta skipene tilbake. Poenget er at når Alexander kommer til Egypt, når Alexander drar videre inn i Mesopotamia, så tar han til seg mye mer totalitære former for ledelse. Han oppfattes som en type gud. Det fins folk som ofrer til ham, som dermed tilber ham. Det er i det hele tatt den greske formen for å styre blir påvirket på en avgjørende måte av den mesopotamiske. Eller den babylonske, eller den persiske måten til å lede et folk. Og denne guddommelige lederen, denne guddommelige lederskikkelsen, den forplanter seg i Hellas. Eller kanskje forplanter seg igjen. I hvert fall etter demokrati så får vi nettopp denne utrolig sterke lederskikkelsen i Europa en gang til. I mellomtida, altså Alexander sitt rike, det er bare Alexander som kan holde på den. Etter hans tid så deles den opp i tre store riker, og det er ingen som klarer å styre en såpass stor del av den siviliserte verden igjen. Så de tre rikene, de kommer ingen vei. Og når den østlige delen av Middelhavet styres av Aleksanders arvinger, så er den vestlige delen av Middelhavet styrt av to makter. Den ene er Kartago, og den andre er Roma. Og da er det den delen av havet
litt mellom Afrika og Sicilia, der Middelhavet blir utrolig tynt og smalt, som de slåss over. Og når Kartago er en sjøfartsnasjon, egentlig en koloni fra fønikerfolket, som kommer fra Libanon-området, så er det naturlig at de styrer havet, de har kontroll på havet. Men Roma slår tilbake. Og i tre viktige kriger mellom Roma og Kartago, så ender Roma opp både med å styre over den stadig større deler av Middelhavet, men også at Roma har blitt til en sjøfartsmakt den òg. Inntil krigen med Kartago så var Roma egentlig hovedsakelig en land, en hærnasjon. Men ved krigen med Kartago så lærte de å slåss på havet. Tiberius og Gaius Gracchus var to unge menn som hadde tjent i hæren mot Kartago. Og dere husker hva som skjedde med Aten da de først ble en sjøfartsnasjon. Man radikaliserte politikken fordi man så at det nettopp var arbeiderfolket som tjener storhet, som byen blir stor i kraft av arbeiderfolket. Fordi det er nettopp de og ikke de store landeierne som jobber på skipene, som vinner krigen på havet. Så vi ser et lignende mønster av at en radikalisert politikk føres av Gracchus-brødrene, fordi de prøver å gi landet tilbake til folket. De prøver å innføre stadig mer radikale lovgivninger som gir land til de fattige og gir politisk makt til de fattige. De begge to tjente som tribuner, og i romersk politikk på den tida så har man senatet, som er på en måte de eldstes råd, altså, som er de få som styrer, et mindretall av mektige familier. Og så har man forsamlingen, så demokratiet er allerede på plass på en måte i Roma på denne tida. Og folkesamlingen får mer makt ved å bli representert gjennom tribunene. Tribunene kan lage lovgivninger på en lignende måte som Stortinget har lovgivende makt i norsk politikk. Men det som er spesielt med tribunene, er at de også kan si veto. Veto er det latinske ord for 'jeg forbyr'. De har vetorett, betyr at de får lov til å bare si 'nei, den lovgivningen gir vi ikke'. Nettopp slik i den norske staten, at Stortinget har på en måte en kontrollerende makt. Altså de skal begrense makten til regjeringen, og det er de som skal godkjenne lovgivningen som regjeringen foreslår. Ok, så disse to mennene, de hadde vetorett, og de prøvde å styre staten ved tribunemakten. Og da en annen tribune var uenig med dem, den andre i tribunen hadde nok blitt betalt av de rike, så de representerte ikke folket på en god måte. Og dermed prøvde de å avsette den andre i tribunen. Og det er en utrolig stor makt som da folket får, ved at de får gjennom sin vilje. Også når den politiske systemet er imot dem. Og denne utrolig store makten, den vekka frykt hos det romerske folket. Både Tiberius og Gaius hadde veldig sterke fiender. Og som dere ser fra disse datoene, så levde de ikke lenge. Men poenget med dette her er at det føres en radikal politikk i Roma. Men det er også sånn at tribunemakten
blir oppfattet som en ganske sterk makt. Det er ikke en veldig, altså du blir ikke konge av det. Altså det er en veldig negativ makt. Du får bare lov til å forby ting. Men poenget er at man begynner å oppfatte det slik at det er veldig mye makt i å representere befolkningen. De som virkelig styrte i byen på dette tidspunktet, var de to konsulene. Og det er de som på en måte var presidentene i Roma. Jeg sier presidenter. Det var to av dem, og de kunne tjene bare i ett år. Og det er fordi Roma hadde en enorm frykt for kongemakten. Og det er myten om Tarquinius Superbus, eller Tarquinius den hovmodige, som var den siste kongen i Roma, skal ha levd i 500-tallet. Og han ble kasta ut fordi han Nettopp fordi det romerske folket ikke aksepterte en type persiske modeller for konger. Det romerske folket hadde et hat for konger etter Tarquinius. Fordi han fornærmet folket. Han var for hovmodig. Han krevde for mye av dem. Og dermed avsatte de dem. Vi har en lignende historie i Aten før Solons tid, om at de greske byene, men Atens særlig, de ville ikke ha noen konger. Og etter Solon så hadde vi altså tyrannene, som Peisistratus. Og også de ble avsatt, på en måte. Fordi man hadde en tradisjon for å ikke akseptere total makt. Julius Keiser hadde representert folket og gjorde sitt styre gjennom demokratiske måter. Han styrte hæren. Jo, det var et politisk spill. Men han prøvde aldri å være konge. Men etter hvert så fikk han såpass mye makt, han hadde såpass stor innflytelse, at han ble oppfattet som en som prøvde å ta kongedømmen. Og da først folket oppfattet ham som en som forsøkte å bli konge, det var da hans styre var dømt. Han kunne gjerne være keiser. Han kunne gjerne styre hæren, og han kunne gjerne vinne masse slagsmål i kriger i utlandet. Han kunne gjerne få totalitær makt i utlandet. Men så snart han prøvde å være konge over Roma, da var han dømt. Og det var bare en forventning om at han skulle bli drept, og til slutt så var det en sammensvergelse imot ham. Keiserens nevø og han som ble hans adopterte sønn, er Oktavianus, som fikk navnet Augustus. Der også så var det et politisk spill, og Oktavianus måtte kjempe med sine politiske motstandere. Men da han først vant den krigen, den sivile krigen, så hadde han en kjærlighet til folket. Han presenterte seg sjøl som folkets venn. Så han gjeninnsatte senatet og prøvde å sette republikken tilbake på rett kjør. Riktignok så tjente han som konsul, som jeg har omtalt som president tidligere, i noen år, men til slutt så var han ikke så opptatt av å gjøre det engang. Grunnen til at han egentlig fikk stadig større makt, var både påvirkningsfaktoren og frykten, fordi han hadde tross alt knust sine politiske fiender. Men også fordi han fikk én type makt permanent. Og den type makten var ikke konsulmakten, som virker å være den mektigste og den største stillingen i staten. Det var tribunemakten. Nok en gang så ser vi at det er representanten for folket som
har den største makten i staten. Og det var tribunemakten som lå til grunn for alle de store keiserne som kom etter Oktavianus. Det var tribunemakten som gjorde at det ikke var folket som sto i sentrum, men til slutt så var det keiserne som sto i sentrum. Det var tribunemakten som på en måte er demokratiets senter, demokratiets mest nødvendige funksjon, som gjorde at demokratiet falt i Roma. Hvem er det som har vetomakten, tribunemakten, i nåtidens politikk? Ja, vi bruker ikke begrepet så ofte. Men det er to steder der vi ser den på at den har en utrolig viktig funksjon. Den ene er i FNs sikkerhetsråd, når de permanente landene, medlemslandene, har vetomakt. De får lov til å si bare nei. Og det er det som gjør at de har en kjempeasymmetrisk makt på verdenspolitikk i dag. Men det er også sånn at den ene personen i verden i dag som har noe av det sterkeste vetomakten i verden, det er den amerikanske presidenten. Forsamlingen, Congress, kan foreslå så mye de vil. De kan stemme igjennom en lovgivning, de kan lage den fornuftigste politikken de vil. Men vil ikke presidenten, så kommer de ingen vei. Og det er nettopp fordi den amerikanske politikken er basert på en romersk modell for demokrati. Da har vi på en måte kommet full sirkel, i og med at den keiserne som kom etter Augustus, de var hans arvinger. De så tilbake til ham, og keiser Augustus ble oppfattet som ikke bare en politisk leder, men som en guddommelig leder, og dermed får vi inn igjen den persiske modellen for keiserdømmet. Da blir keisere guddommelige, og de får stadig flere ritualer, slik at når kristendommen blir statsreligion i 300-tallet, så er det en kjempekonflikt mellom ritualene til kirken og ritualene til keiserne. Og hvis du roper ut 'Hvem er min frelser?' i den kristne Roma i 300-tallet, så får du ett av to svar. Enten Jesus eller keiser.